Nei, det der er greiene med at de sier, åh, dette her er øksene, hva? Når jeg hører det, da går jeg litt i kjøtet. Ikke bare litt i kjøtet, men grassat i kjøtet. Tom Ove øksene, hva? Dette her er ikke øksene, hva? Hva du tror? Hva du tror? Altså, skal du få meg til å tro at det her, åh, jeg skal handle pizza på øksene, hva? Jeg skal jo ikke det! Øksene, hva er der? Der nede er øksene, hva? Jeg blir så varm i hovedet! Og det er dere andre som skal gå og si, åh! Mitt nabben, ja! Så jeg heter Kartavold, ditt nabben. Skal jeg bare si at den plassen som jeg vil skal hete Kartavold, skal være til Kartavold? Hva er det for noe tull? Og hvis dette her øksene var porten, går porten henne? Går porten? Jeg ser en plog! Jeg ser ikke en... Jeg ser ikke en... En port! Filmer du ennå, eller? Bare skru av!